Nå skal det handle om folk som sprer sine gener så de får mange, mange, mange etterkommere. Ja. Genetiske studier har vist at ca. 16 millioner menn er etterkommere etter en bestemt historisk person. Hvem tror dere det er? Hans Olav Lahlum. Det var gøy. Jeg tror det er faktisk Dong Zhuang. For han var jo en ekte mann. Han heter jo Casanova. Er det samme? Ja, det... Han heter Dong Zhuang Casanova. På 1700-tallet. Jeg kan veldig mye fordi at Pernille holder sånne små foredrag for meg innmellom. Og han har faktisk ligget med bare i Spania. Dette her kan jeg skjønne. 1003 damer, bare i Spania. 1003 teller han så nøyaktig? Ja, han har telt opp, ja. Det er det han har telt opp, helt nøyaktig. Jo, men hør da, men det, altså, det her var jo også i Frankrike, så var det snakk om kanskje 400-500. Ja. Så er det Tyskland, Italia, Polen, altså det har vært hele området. Egil, hva tror du? Hvem er opphavsmannen? Jeg tror vi må lenger tilbake. Jeg tenker at Adam kan det ikke være, for han er jo stamfar til alle. Det samme gjelder Noah. Men jeg tenker at det kan kanskje være et av barnebarna til Noah. Altså, kanskje det kan være Elam, eller Assur, eller Arpakashad, eller en av de. Altså, er det ekte navn? Barna til Seth. Er det Seth er sønnen til Noah? Eller? Ja, nettopp. Så hans barn igjen, tenker jeg. Men det er ikke en anonym dansk sæddonor, da. Ja. Det kunne det vært, men tallet er litt for høyt, tror jeg. Ja. Hvem har det nå? Vi skal litt lengre tilbake. Vi skal... Det er en som slurver med kondombruken. Det kan være, en eller annen pave. Nei, altså jeg skal gi dere et tip. Vi skal 900 år tilbake i tid, hvis du sier noe. Olav Thon! Da var det flott for oss. Vi skal tilbake til Genghis Khan. Ja, da tror jeg Genghis Khan! 20% av mennene i dagens Mongolia og 8% i store deler av Asia er etterkommere etter denne mongolske herskeren og erobreren som herjet for 900 år siden. Altså, hvordan fikk Genghis Khan så mange etterkommere, kan man lure på? Genghis Khan skal ha sagt: den største lykke er å beseire sine fiender og jage dem foran seg mens man holder rundt deres koner og døtre. Så selv om han fikk mange barn, så var det ikke nødvendigvis fordi han charmerte damene i seng. Kan vi vel avsløre nå, da? Hvis jeg ser bildet igjen. De trekkene som damer er glad i, det er jo et frodig skjegg og et lunt smil. Det er jo helt åpenbart at han var en veldig storsjarmer. Men jeg skjønner ikke hvorfor det bare er menn. Altså, det skjønte ikke jeg. Jo, det er fordi man analyserer Y-kromosomet. Y-kromosomet kommer som hel ved fra far til sønn til sønn. Så den kommer helt lik. Så det er derfor de kan finne ut. Jeg trodde det var fordi at menn stammer fra menn, og damer stammer fra damer. Ja. Men du som er... For jeg kommer jo en del sånn... fysikk og kjemi, altså jeg har jo tatt naturfaglinjen, så jeg engasjerer meg litt i sånn kromosomer og sånn. Men du vet at X, bare sånn, for du er jo opptatt av det, damer, XX, de er fullkomment, altså du kan egentlig ikke få noe mer fullkomment enn å ha de to XX, mens XY, de er sånn litt størselig, bare så du vet det. Så ja, så her må det en holdningsendring til. Ja. Men den som har fått flest barn, altså i første generasjon, bare som den som, altså Moulay Ismail Ibn Sharif, som styrte det marokkanske dynastiet på 1600-tallet, har verdensrekorden i antall barn. Han fikk angivelig 1042 barn med 500 koner. Wow. Oi! Yes. Ganske bra, ass! Hva syns du om folk som skal ha så mye barn på død og liv? Det er litt som å ha, eller før jeg fikk barn, så syns jeg det var helt... Da er man syk i hodet sitt. Det var som å ha utrolig mange katter. Ja. Og det sender ut et visst signal. Men etter jeg fikk barn, da jeg bøyer meg i glassplata for de med 5, 4, 5, 6 barn. Jeg synes det er helt... Nei, det står respekt av, tror jeg da. Skulle du si noe, Egil? Jeg hadde ikke tenkt det, men... Jeg lurte på om Egil hadde barn. Ja. Ja. Har du barn? Og det kan jeg da si ja til. Så mens vi prater, så spør du Egil, har du barn? Har du et eget program der borte? Ja, altså, så sa jeg til Egil, få hengepuppe, for det var så veldig, ikke sant? Da, hvis du vil ha hengepuppe, så må du få flere barn. Ja. Men hvor store er barna dine?
Enes. Sånn, og så en på sommer. Hvor gammel det? 9 og 13. Mm. Det koselig portrettintervju du har, Egil. Ja, har du lyst til at dine barn skal møte Kristine Egil? Ta dem med hjem? Nei. Nei?